Hva heter du? Ole Kristian. Hva skal du synge? Jeg skal synge Fly Me to the Moon av Frank Sinatra. Jaha. Ok. Jeg var sett i gang. Ja, gjør det. Er dere klare? Fly me to the moon. Let me play among the stars. Let me see what life is like on a Jupiter and Mars. In other words, hold my hand. In other words, baby, kiss me. Nei, vi skal ikke kysse deg. No kissing. Ikke faen. Ok. Ja. Det er tull, ikke sant? Det er nok et veddemål, ja. Ja, men kompis, da skal jeg være helt forbannet ærlig med deg. Ja, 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 kjør på. Skal jeg fortelle deg en ting? Vet du hva? Ja. Jeg sluttet på skolen da jeg var 18. Jeg sluttet nemlig etter videregående, og siden det har jeg levd av med og for musikk og mennesker. Jeg har nøyaktig så mye tålmodighet når det kommer til folk som har lyst til å komme inn her og pisse på det som er livsverket mitt, og det som er drømmene til tusenvis av unge mennesker utenfor. Så tusen hjertelig takk, men du har kastet bort mer enn nok av tiden min og mine kolleger her i dag. Ja, ja, takk for muligheten. Awkward. Bestet. Ja, men jeg måtte til. Ja. Hæ? Jeg er enig, jeg er enig. Aldri igjen. Aldri igjen, ok. Det har ikke sagt mye i dag, altså, men da sier jeg det, ja. Aldri igjen. Ok. Nei. Halla. Takk. Halla. Tusen takk for at du så på. Dersom du likte det du så, så kan du trykke på denne knappen. Da abonnerer du, eller så kan du trykke på denne knappen. Da kan du se enda flere videoer, men du begynner å få dårlig tid, og jeg begynner å se litt teit ut. Hvis ikke du trykker, så ta og trykk da. Trykk på denne, trykk på denne, trykk på begge.